Jeg spiller Victor Sibelius i musikalen Optimist. Han er ganske bortskjemt. Han er vant til at folk gjør det han vil til enhver tid, så han er litt av en primadonna. I denne musikalen Optimist så spiller jeg en rolle som heter Hedvig Hjort. Hun er manager for den store, geniale Victor Sibelius. Han er komponist. Jeg er butler. Butler er kanskje den offisielle titelen, men han er vel mer personlig assistent til Victor. 100% sikkert ganske betatt av Victor. Min karakter i Optimist er en student som heter Sara. Og hun skriver en masteroppgave om Victor og hans verk. Hun kommer da altså til dette huset, men muligens med en litt annen agenda enn det hun gir uttrykk for. Jeg synes jeg har fått en ganske fin rolle i denne musikalen her. Altså, jeg skal spille en elektriker som heter Kjell, og selv er jeg veldig lite handy, men han bærer jo på en drøm om å bli en musikalartist, og den kjenner jeg at da. Jeg spiller en kar som heter Gunnar, eller Gunnar. Han mener selv at han jobber en nyttig samfunnstjeneste som inkasso inndriver, men altså i praksis så er han en slags, eller en torpedo rett og slett. Nei, altså Jahn Teigen, herlighet, han har jo eksistert i 100 år. Når jeg går rundt nå, så sier folk, å du skal gjøre Jahn Teigen musikal, så fantastisk. Folk har jo til og med sagt, ja vær forsiktig da, vær forsiktig med hva dere gjør. Når jeg var liten, så var det jo nesten ikke noen popstjerner i norske popstjerner, men det var jo én, og det var Jahn Teigen. Mine sterkeste minner er nok knyttet til Teigen gjennom Grand Prix. Teigens låter er jo noe vi nordmenn har trykket til våre hjerter. Du, den Jahn Teigen-låta som jeg er mest glad i det å høre, det er den «Alle trenger noe å holde i». Adjø og Doremi. Optimist, altså. Kanskje ikke så veldig originalt, jeg tror det må bli optimist. Adjø. Man kan liksom dra i gang en mil etter mil, eller optimist, eller bli bra igjen, og så kan alle refrenge på en rar, merkelig måte. Holde i. Aha. Jeg har gjort litt eventer og sunget Jahn Teigen. Og det må jeg faktisk si at jeg tror kanskje det er den musikken som får folk sånn spontant til å bare reise seg og gi sånn allsangfaktor. Han har vel inspirert meg til å komme meg på scenen. Altså det er litt stas da for en komiker fra Toten å få lov til å stå på Chateau Neuf og spille musikal. Jeg gleder meg masse til å jobbe med den gjengen her. Jahn Teigen, en av Norges mest kjente og folkekjære artister, fyller 70 år i år. Øystein Vik, som har skrevet om det er en musikal eller farse, det er like mye en komedie, farse, som en musikal. Urpremiere er jo alltid utrolig spennende, fordi man har aldri gjort det før. Fantastisk ensemble, det er gamle låter i en helt ny innpakning. Masse humor, varme, veldig gode tekster og sanger som er folkekjære og som de fleste har et forhold til fra før av. Så kom og vær med på vår hyllest til Jahn Teigen. Jeg er litt sliten sammen. Jeg sønger en strofe liksom. Så. Ha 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 ha!